Tilsett 50 gram smør og margarin, 0,5 dl kald melk og ostepulveret. Jeg har ikke melk. Mom, the cops are after us. We need a dozen donuts, please. Set. Yo, Jukes går det jævlig bra på YouTube. De burde ha 10 millioner subs, men de har ikke det. De fortjener 10 millioner. Det er sykt bra, YouTube-kanal. Vi er på 15 subs. Vi er jævlig populære akkurat nå. Fastest growing channel on YouTube, vet du. Hva er situasjonen, CJ? Jeg har redd i kjøkkenet. Nei, det var ikke den situasjonen, den andre. Kamera. CJ har fått en nytt kamera. Nei, det er mamma sitt gamle. Mamma sitt kamera til CJ har fått nytt nå. Det ser som en fisker. Ja, det er fiskehatt. Fisker du? Ja. Yo, har du båten din? Ja. Du må fiske. Jeg har lett med å fiske. Yo, vi går og fisker. Ja! Yo! Yo, vi går og fisker. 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 Vi går og fisker. Yo, det ligner jævlig på det kamera Jonathan har. Jonathan, ligner på ditt kamera. What? Det filmer vi en video. Full HD. Yo, du kan begynne å vlogge. CJ, please begynne å vlogge. Du går an å vlogge med den. Sånn ser. Husker du Jonathan vi nettopp så på? Han bruker sånn på en måte. Ja. Du kan også begynne å vlogge, my friend. Du, hvis du begynner å vlogge, så får du mikrofonen med. Hva? Så da trenger du ikke bare mikrofon. Jeg vet. Ok. Jo, hvis du vil at CJ skal begynne å vlogge, tell meg der oppe om du har lyst til at han skal vlogge. For jeg vil at han begynner å vlogge. Hvis han begynner å vlogge, så blir det noe shit som skjer på gang. Og han kan lære av meg, for jeg kan rett og slett si det rett ut. Jeg vet at du gjør ting riktig med YouTube, så da kan han lære av meg. Det har vært så kjekt! Åja, det har vært så kjekt! Den leker Daisy. Daisy? Har du lyst på ball? Det var så uentusiastisk. Vil du leke? Da må du leke. Jeg er veldig gøy å leke med. Daisy, ja. Ja, da. Ingenting. Prosit! Er tunge. Ok, 1-2. Han har satt gainsene til CJ, de er også syke. Ah, han fikk en. Nå maler vi tre. Yo, du har spansk ordbok. A la grande la muchacho no mojito la paprika. Jeg vil bli jævlig død. Så fant en spansk lommebok. Hvor faen putter man pengene her da? Så putter 25 000 kroner på elkjøp og i blakk. To. Vi tar en til. Og... Det var en tredje av en siste mann. Kan jeg vise gearet mitt i dag? Det er noen slitte skatesko. En bukse med masse flekker som jeg ikke får av. Prøvde å legge den i nylon i flere timer, i et døgn. Det fungerer ikke. En hvit t-skjorte. Der det står... Soak up the sun. Ironisk nok, så bor jeg i Bergen, så... Da må jeg ta en skjorte over den. Og så har jeg fått en ny hatt. En fiskehatt, og en raske solbriller. Og grunnen til at det går med dette her, er fordi jeg ikke er redd for å få fiskeslo på det. Fordi vi skal få napp. Flere napp. Og ikke bare napp, vi skal få opp fisken også. Stay tuned. Du har knokkesdagen på veien. Har du to, eller har du bare en fiskestang? En, har du ikke du? Ja, det var det, faen. Ja, vi bare bytter, jeg kan ikke lese dette med en øyne. Du har knokkesdagen på veien bort til båten, og det er liksom langt vekk. Yo, dude. Har du en annen fiskestang? Ja. Er det ja som du er sikker, eller ja som at du tror det? Ja som at jeg kan ringe mormor og høre om hun har en i garasjen. Ok. Jeg trodde først det var denne som bare hadde falt av, liksom. Ja. Vi kan uansett bare ta en båttur uansett, det er gøyt. Ja. Sånn. Yeah. Få se. Gul bil. Faen. Hun bak oss var ganske digg. Hei, Julian.
Ey. Skal først innom her for å sjekke om vi finner en fiskestang. Fordi, synes jeg greide å knekke fiskestangen sin. Du er en jævel, altså. Jævel. Dette er huset til CJ sin mormor, bare sånn at alle klarer over det. Vi får ikke tak i fiskestang, men vi skal uansett gå ut og fiske. Nei, faen, ut på båt. Det er fortsatt håp om at vi kan fiske hvis det er noe inn i dette skuret. Jeg er under en båt, så den faller ned så drøy. Det er ikke sånne fiskegreier da. Nei, det ser ut som det blir ikke noen fisk. Faen, det er så vanskelig å si det. Synes det ikke blir noen fisking. Hva faen heter Papsi? Jo, hvor gammel er den? Hvilket årstall er det? Hvor faen den er gammel? Åh, det er så jævla digg med båt. Fy faen! Ferry, let's go on a boat, man! La oss flyte i vei. Du må ta vekk vannet i båten. Ganske mye vann inni. Det er vannet. Det er vannet. Oi. Åh, jo! Ok, my man. Da går vi, ja. Åh, fy faen, det er så digg, altså. Båt er noe av det beste noen som finnes. Hvis dere har sett den videoen som kom ut for lenge siden, som er 24 Hour Challenge Island-driten, det er på min gamle, eller ikke min gamle, men min engelske kanal. Og da er det den samme båten. Så det minner på denne båten, altså. Gucci times, man! Åh, det er så digg! Det er så jævlig digg! Ah! Bare chill den, bare. Jeg tror jeg dunker meg i hodet. Er det ikke etter mormorøyene eller noe? Jo. Jævlig kult, det. Faen, vi skal ha et fiskestang, men det er ikke for bare drittig. Jo, det var jævlig nice. Hva stedet er det der? Yeah, baby! Ja, jeg elsker båten! Åh, det er så digg med båt! Åh, vi er flate! Og så er det så fint, og det er ikke bare digg med båt, det er bare jævla fint, og... Se for faen! Hva flate! Hey, we got the Mexico hat in my hat, man! Jeg feis. Sorry. Hello, Julia. Wow, fuck! Jævlig! Vi har ikke egentlig planer om hva vi skal, men vi kan gå gjennom denne broen der baki. Bare fordi vi kan det. Ja. Jo, det var jævlig kult da. Det går kanskje an å gå inn da, vent litt. Nei, jeg ser ikke bunnen, jeg må ta solbrillen. Jo, ok, nå ser jeg bunnen. Men det er dypt ned, da. Ok, vi tar årene i stedet for bare for å være sikker, sånn at det ikke er motoren dør eller noe. Skal vi gå ut igjen? Ja, vi kan ikke gå ut. Nei, come on, da! Ok, det er hans båt, jeg må respektere. Yeah, nå er vi ute, mann. Ja, men det gjør vi det en annen gang, da. Kanskje gjør det med gummibåt, det er litt jævlig tidig. Ja, ok, nå skal vi nyte det litt, så neste klipp blir etter vi har nytet litt og holdt litt musikk og sånt, ok? Snakkes. We're going on an adventure, boys, on this wild island. We're about to discover new creatures, let's go on adventure. We are perfectly placed, it's an island. An exotic island. Not Ireland, it's an exotic island. Jævlig mye blåbær. Jo, vi klatrer den da. Den er sterk som faen, oi. Skal gjøre det. Kom an, gjør det. Ja! Jo! Ja, jeg bare går ned og klatrer, jeg. Åh, shit, han gjorde det to ganger, hva? Åh, kan du ta kamera? Fuck, denne kvisten, ass. Det jævla fie stikker drit, da. Fikk du ikke gå opp her? Jævla, hva? På alle mine. Jeg fikk litt hjemme på meg da. Jeg er Gucci, mann. Gå fra. Kom an. Move it. DJ. Nei. Kom an da. Er du gal? Ok, gå tilbake så går jeg opp. Oi, hvis jeg faller så er jeg ferdig. Ja, det var det jeg tenkte da jeg stod der oppe, men... Du må ta solbrillene dine. Smartest. Åh, det var jævlig rart og deilig da. Vi har ombestemt oss.
Vi headet back to the crib båt. Fordi det er ikke vits å gå utover her. En hule, jeg så den jeg går. Ja, det er ikke vits, det er bare unødvendig. We are back at the Gucci spot, motherfuckers! Jeg håper alle kan engelsk, for noen ganger så blander jeg engelsken i vloggsene. Fordi jeg enklere vlogger engelsk. Hei, CJ! Har du lyst på kake? Har du kake? Nei! Du, unnskyld, kan jeg få litt? Ja. Takk. Vær så god. Jump! Oh! Yeah, baby! Jeg tror jeg bare setter vloggen her, fordi jeg bare gidder ikke holde på kamera nå, og det har skjedd mye allerede. Så ses i morgen for en annen video, snakkes i morgen, og...